Jeg har snoka i en ny mobil, Morten. Ja, det kan jeg bare si. Og denne gangen til YouTube-stjernen Herman Dahl. Han er altså sosialstjerne. Han går i 10. klasse, skal jeg si det. Se på det her. Skal vi se. Første jeg ser er jo selvfølgelig at du har masse uleste meldinger, og det liker jeg jo ikke i det hele tatt. Er det pikk du skal ha? Er det pikk du skal få? Vi legger alltid skylda på det hvis det er noen kleine greier, ikke sant? Ja, nettopp. Det er sånn YouTube-greier. Ok, da går vi på bilder. Dette er gøy. Du har masse videoer, for du er veldig glad i det. Ja, det var faktisk jævlig lettest, fordi det er en sånn ny app som heter sånn Jokes Call. Ja, jeg elsker den appen! Gjør du? Jeg elsker! Ja, han kødda med oss, og så drev han liksom, jeg ble jævlig scared. Jeg trodde det var noen som sto utenfor huset vårt. Og du trodde det var ekte? Jeg trodde det var ekte. Det var så gøy! Og se her, den så jeg på Instagrammen din. Det er ganske gøy, Ivar Aasen. Jeg hater jo nynorsk selv, så jeg synes det var nydelig. Da du setter deg ned, finner bildet av selveste Ivar. Det er sånn vi gjør det her. Han gjorde det selv. Og dette er behind the scenes. Det er veldig fascinerende. Her sitter du på en måte alene på rommet og ser bort på mobilen og bare... Der har han fått en kvisse. Jeg tror jeg har den fortsatt. Her er det baking og pepperkaker i heimen. Herregud, så nydelig. Se som du har sniffet kokain. Men det var greia. Jeg tenkte sånn to jokes i en. Ok, man ser ikke kokain så godt der, og så... Der nede så har vi... Å, herregud. Ja, det er jo typisk det når gutta krutt og baker pepperkaker. Da er det kjønnsorganet som skal formes. Der er snikfilma. Snikfilma litt. Og så... Legend! Oi! Yes! Yes, jeg er legende! I know. Stikk til fresh med Philip Sassetten, sier frem du joiner. Ikke faen. Amalie Olsen. Se så flott. Se der, ja. Herregud av meg, men det hadde vært et nydelig YouTube-par. Amalie Olsen og Herman Dahl. Herre min hatt. Fikk meg opp, Amalie. Ja. Joiner du fresh i dag? Kan folk slutte å spørre om du skal trene hele tiden? Jeg ber faen meg stressa. Hvor er notater? Kebab i rull uten mais og tomat. Det er greit. Det er det det går i. Og det er så typisk og skolegreier. In the night of a major conflict since the United Kingdom and Ireland blew up. Hvordan oppstod livet på jorda? Du har dype ting på... Herregud. Å, herregud. Hei. Hei. Det går veldig fint med oss. Det er veldig bra. Nå ringer mamma manager midt i intervjuet. Nå er sønnen flau. Nei, det er vel tullig. Han kommer hjem til middag klokka 4. Ja, men du, den er veldig bra. Tusen takk. Lott. Hei, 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 hei. Det var nydelig. Jeg vet ikke hvem som var mest flau, det er av meg eller mamma. Nei, ja. Vi begynte å snakke fortere, bare sånn. Ja, ok, vi snakket til middag. Hey bro, joiner. Hva er det for noe med dere? Fresh! Kan dere ikke komme dere ut i naturen og gå en tur eller noe sånt? Jeg blir stresset. Sånn, nå drar meg og Herman på fresh. dere må sette sammen. Ja, elsker Herman. Rett og slett, elsker Herman. Du har jo snoka i noen mobiler i år. Har du noen høydepunkt å trekke frem? Først og fremst, it's been a journey, okay? all these cell phones, all these celebrity cell phones, it's been great. Herregud. Tenk å få lov til å jobbe med å liksom bare snoke. Jeg elsker å snoke i mobiler. Men for eksempel So fra Paradise, det var veldig gøy å finne alle de meldingene fra de veldig kjente rapperne og sånne ting. Og litt sånn bekante bilder og hutter meg til. Veldig gøy å finne noen gærne notater fra folk som bare folk har skrivet ned. Kristine Ulleba har skrevet noen notater til boka si, og det var... Ja, det har vært helt nydelig. Jeg glemmer meg til sesong 2 av det. Det er jo 2018 nå snart. Noen navn på ønskeliste. Ulrikke Falch. Ja. Hun må komme frem. Tone Damli. Ja. Ja, hun skal snukkes. Mette Marit. Staceman, Mette Marit, Lille Marius, Kong Harald, Kong Håkon, Kong... Nei, jeg bare tuller. Kongefamilien, rett og slett. Hele kongefamilien. Ari Behns hadde vært gøy. Ari Behns. Det tror jeg er meget artig mobil å snukke. Det er sånn Thomas Hayes og kanskje å se hva slags meldinger han har fått i løpet av disse skamårene. Absolutt. Det hadde vært veldig nydelig. Det var en god ønskeliste. Jeg tror konklusjonen er mobilsnok forever. Fortsett med det. Absolutt.